Hvor er jeg med? Er det her han her, ikke? Jo. Er han bare automat, så hva gjør han nå? Du må bare fly litt nærmere enn en av padsa. Sørg for å være over den. Ok. Dude, what the hell? How much do I need to do? Nå fløy du langt forbi da. Ja, jeg fôr jo over den. Why doesn't it... Why doesn't it work? Har du opp kartet da? How? Oi, vent. Ta så... Trykk på C. Oh, oh shit! Var det der deg som landet nå, eller? Ja. Klarer du å lande? Kanskje. Landet du? Ja. Den der automatiske skiten aktiverer sikten jeg vel gjorde. Ja. I don't know what I'm doing, bro. Everything. Glorious, ass. I didn't do it. Hva synes du om landingen min i forhold til Daniel? Mer stabil for å være helt ærlig. At least you didn't blow up something. Kom igjen, ok, land. You can do this. Det tror jeg var fineste landingen jeg har fått det så langt. Ja, faktisk. Det er så ganske... Så jeg vet ikke helt hva det er han helt slitt med. Perfekt landing. Ja, det er en del av flyet mitt. Det er en del av flyet mitt, ikke sant? Nå! Det var land. Åh! That wasn't me. Oh shit, what the fuck? I sat på sånn automated, og så bare prøvde noe land. Fordi så surprisingly bedre ut uten vingene da, men du... Lennom? Ja. Did you think it would be impossible? Jukke, hva er det flyet du tar landet på? Jeg har ikke bedre. Imaginary landing legs. Stakkars flyet mitt. Oh shit. Han prøvde det på. Må jo varsle at jeg er her. This is the only way. Åh, faen, nei, gå bort, gå bort, gå bort! Åh! Du var 2 centimeter unna kvart i meg, Jokke. Åh! Det gikk akkurat som planen. No problem. It's all about that landing, about that land. Daddy has a new challenger. Det var han lett uansett det.